Programmet presenteres av Maxbo. Denne ukens turbo skal vi på NM i dansebrett, og så skal vi se litt nærmere på kajakpaddling. Men først skal vi konsentrere oss om sykkel. Hei, jeg heter Ken Levi Eikeland. Jeg er 16 år gammel, kommer fra Lardal og driver med sykkel. Grunnen til at jeg startet med sykkel er at jeg så kameratene mine sykle rundt i gata. Så var det en som spurte om jeg ville være med å sykle i terrenget i Sarstad, i Børja, terren Norgescupløypa. Så ble jeg med på noen treningsøkter og fant ut at dette var noe for meg. Så da sluttet jeg på fotball. Så begynte jeg med sykkel for 2 år siden. Og så i starten av fjorårssesong så begynte jeg å sykle landeveisritt. Og da følte jeg at det var det beste for meg, for da følte jeg at der kom jeg høyt oppe. Og da mente de at jeg burde satse mer, og da sluttet jeg med fotball for godt. Og så satsa alt på sykkel. Et fullt fokus på landeveissykkel har gitt gutten fra Lardal resultater. Nylig ble han nummer 2 sammenlagt i Grenland Grand Prix, hvor landets beste rytter i hans årsklasse var på startstreken. Slike resultater kommer ikke av seg selv. Jeg trener cirka mellom 15 og 20 timer i uka. Men nå som høsten har kommet, så ligger jeg på 12. Så mesteparten av tiden min går til sykkel som regel. Så må jeg tenke litt på skolen også, men skolen må vike for sykkel, for å si det sånn. Foreløpig har sykkeltalentet funnet sin farse som spurter. Så vi har kanskje den kommende arvtakeren til Thor Hushovd syklende rundt på landeveien i Vestfold. En ting er i alle fall sikkert. Han liker fart og spenning. Det er jo mye høy fart da. Det er farta som gjør det spennende, synes jeg i hvert fall. Og du er sosialt. Veldig sosial sport å drive med. For når du sykler, så er du snakker med de vennene du har der, og det er et sosialt miljø. Ken Levi har hatt en veldig fin framgang denne sesongen. Noe han mener treneren Fred Arne Enger skal ha mye av æren for. 2010-sesongen er nå nesten slutt, men han ser allerede frem mot sitt første år som juniorrytter. Han håper fremgangen vil fortsette, og at han vil få fine resultater også i 2011-sesongen. Nei, det er vel topplasseringer. Prøve på å være med blant de beste hele tiden. Og følge på det seriøse som går under rittet. Og trene litt mer spesifikt på tempo, så jeg får bedre trening og mer bonussekunder og sånn. Langsiktig så har han, som de fleste unge syklister, ønske om å komme seg inn på et av de største lagene i verden. Ja, det som har vært veldig morsomt er å komme på et pro-tour-lag, men det er jo langt igjen, for å si det sånn. Men det er jo det jeg har lyst til, å stå på startlista i et svært ritt. Ken Levi har lyst til å satse alt på å bli en sykkelrytter av aller øverste rang. Og kanskje en dag vil Lardalsgutten få oppfylt alle sine drømmer. Min drømmekarriere er å komme helt fram til Tour de France. Og stå på toppen i Tour de France, det har vært veldig morsomt. Vi ønsker Ken Levi lykke til med sykkelkarrieren. Her i Turbo er vi veldig opptatt av å vise fram alt som er av forskjellige idretter rundt i Vestfold.
Søndag var vi på besøk i Flinkhallen under NM i dansematte. Det er sånn en matte som man skal... hvis du på skjermen, så kommer det sånne piler opp. Og så på matta så er det sånne piler, og når pilene kommer opp, så skal man trykke på de forskjellige pilene. Dansematte er en forholdsvis ny aktivitetsform, som både gir god fysisk aktivitet, og som stimulerer koordinasjon og kognitive ferdigheter. Det er et godt alternativ til de som ikke er så opptatt av fotball og håndball, men som heller liker å spille dataspill. Det skal understrekes at dette også er et unikt verktøy for alle idretter til å trene opp kroppens grunnleggende ferdigheter. Søndagens norske mesterskap ble innledet med en kvalifisering hvor Helena Jakobsen oppnådde den beste poengsummen for juniorutøverne. Hun var full av selvtillit før finalen, men var forberedt på at det kunne bli vanskelig. Piece of cake. Ja, jeg vet ikke jeg. Blir det vanskelig? Sikkert. Helena fikk ordentlig kamp fra to av konkurransens yngste deltakere. Jon Henrik Eltholm og Eirik Engebakken Flotten startet de første sangene med høye poengsummer. Mot slutten skulle det vise seg at det var mellom disse to guttene at kampen om den høyeste poengsummen skulle stå. Det var veldig jevnt, og gutta måtte vente helt til premieutdelingen før de fikk vite hvem som hadde stukket av med seieren. Det var ikke mange prosentene som skilte, men det ble Eirik Engebakken Flotten som stakk av med norgesmestertittelen. Han syntes det hadde vært en vanskelig finale, men var veldig godt fornøyd. Helt på slutten så ble det veldig vanskelig. Så jeg skulle nok kanskje ønske noen andre sanger. Men det gikk veldig bra, for du ble norgesmester. Ja, junior. Du får gratulerer. Tusen takk. Det er jo å sitte i en båt og padle, altså. Du skal komme deg fra A til B, fortest mulig. Kan du fortelle litt om det utstyret du har her? Ja, det her er en racerkajak da, som er bygd opp av mye karbon og glassfiber. Og så det er den mest ustø båten du kan få. Og ja. Den er 12 kilo. Mm. Det er det som er normal vekt da, for racerkajakker som i bane. Så når man skal begynne med det, så begynner man jo ikke med en sånn kajak? Nei, det gjør man ikke. Vi har sånne, for barn for eksempel, så har vi sånne barnekajakker som er litt kortere og litt bredere, så de ligger litt stødigere i vannet. Så det skal ikke være noe problem å sitte i det, da. Det er det ikke. Men når man skal lære venne seg til å padle en racerkajakk, så må man nok regne med noen velt. Skal vi ta en tur ut på vannet? Ja, vi gjør det. Når man da har kommet seg ut i vannet, da, hva er det de første tingene som man må tenke på? Det er jo å padle teknisk riktig, da. Og, ja. Jeg tenker bare at du må holde balansen, holdt jeg på å si, men ja. Hvordan er det du klarer å holde balansen, da? Jeg tror du må slappe av i hoftene. Du må liksom holde tyngdepunktet lavt, da. Og etter hvert så lærer man seg det jo, og så faller det helt naturlig hvordan man gjør det. Er det noen spesielle øvelser da, man kan gjøre sånn for å trene på det?
Vi har jo litt balansetrening da, hvor man kan trene på å stå i båten og ha det litt gøy og sånn. Vi kan, ja. Vi padler uten åre og sånn, for å liksom leke litt da. Videre da, de neste stegene da, sånn, ja, hva er de neste stegene oppover? Det er jo mye langkjøring og intervaller og mye utholdenhetstrening som andre utholdenhetsidretter da. Så det er det går på, teknikktrening mye. Man må få en bra teknikk. Det er veldig viktig hvis du skal padle fort. Hvordan trener man spesifikt på teknikk da? Er det noen momenter man må spesielt tenke på for å få, sånn for å få et, ja, at årene går rent i vannet og sånne ting kanskje? Ja, altså vi har jo, man vrir jo årene er jo vinklet, så man må jo vri årene for å padle. Og du kan jo, det er viktig å tenke på å skive årene liksom rett frem og langt frem. For å få årene langt ned i vannet foran, og så du får mye vann ned i åretaket. Og så er det viktig å skyve og dra og sparke og få alt sammen samtidig, da, som når du padler. Det er viktig å rotere med magen, så du får en ordentlig vridning på kroppen. Sånn i forhold til å... Og så kjører det rett frem, og hvordan klarer man å styre? Du har jo noe styring med båten og sånn. Kan du fortelle litt om det? Vi har en rorpinne mellom beina som vi egentlig bruker hele tiden for å holde båten på rett kjør. Så det er ikke så veldig vanskelig egentlig. Du svinger skadet til venstre, så tar du rorpinnen til venstre, og skadet til høyre, så gjør du det motsatte. Så det er egentlig bare å... Og hvis du kjenner at du svinger, så er det jo bare å flytte litt på pinnen, så det er veldig greit. Ja. Er det noen ting, sånn typiske nybegynnerfeil da, man kan gjøre når man starter med padling? Det er jo mange som padler veldig lavt med årene da. At de kun sitter liksom her nede og padler. Og det, også i tillegg så vrir de ikke sånn med kroppen da. Så man sitter liksom helt stille, og så bruker man bare armene til å padle her nede. Og det, da kommer det jo ikke så veldig fort fremover. Så, men etter hvert så har vi jo trenere sånn til å hjelpe oss til å lære hvordan man padler også, da. Til de som sitter hjemme nå og tenker at dette her var jo egentlig litt artig, men trenger en lille siste overbevisning da, hva vil du si til de? Det er en kjempeartig sport, og det er veldig gøy å drive med. Og det er mange venner, det er mange nybegynnere her i klubben nå som driver og kommer, og det kommer flere hele tiden, så det er... Man får gode venner, og det er gøy å padle. Så det er bare å komme seg på vannet? Ja, det er bare å komme. Programmet presenteres av Maxbo.